Nå har vi kommet til korset. Ravvannet til venstre. Korset var anløpsplass på ferje før Skoti hadde vei. Fast bebyggelse og mest hytter. Fortsatt noen stridige folk som bor på Skotøy. Ganske mange egentlig. Nå har vi ferjebrygget rett fram. Nå går vi på innsida. Arnsholmen. Det må den hete for noe. Fine plasser. Inn på kors i fint vær, og det er rufsete i uvær, men allikevel. Da går det an å være inne. Her er Tore Sveberg. Det er en malerutstilling om sommeren. Vi ser frem om det store ligger på brygga. Det virker stille der i dag. Den røde bua er atelieren sin om sommeren. Her har vi på indre korsebrygga. Her er det sommergjester som brygga soler seg. Nyter sesongen helt ut. Trond Latte Tore Sveberg, han er kjent for